far, far. Hallo YouTube, mitt navn Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal vi spille Survival Games på SG8 Beta. Jeg tror for han fortsatt er beta-versjonen. Ja, SG8 Beta. Den er made by Team Nectar, og Team Vareide. Det er faktisk to team som har laget den her. Vareide er det samarbeidet. Søk på Barfar Plays på YouTube. Ok, så går vi hit, og så tar vi den. Nei, nice, sær liksom. Faen, det var dritbra start. Det var sykt bra start, egentlig. Han der skal dø hvis han stopper. Nei, jeg gir ikke å hente den. Jeg skal ha tingene mine. Jeg skal ha ruta mi. Har jeg sko på meg? Ja, da dropper vi dem. Det er ikke det hele gamme. Sånn, mat. Det er fint, mat er bra. Piler, bukser. Sånn, ja, bra. En. Opp, opp, sånn. Så går vi videre bortover her. Chest, chest, der er en chest. Bedre våpen, sko, bue, det er bra. Sko har vi på oss. Trenger ikke. Ja, hvordan sko er det vi har? Vi har chain, og vi trenger ikke dem. Så skal vi bort her. Den, TNT, mat. Chestplate, det trenger vi. Sånn. Ah, klør i nesa, sorry. Opp her, opp her. Har du ikke noe chest, da går vi videre oppover der. Har du heller ikke noe chest, så hopper vi inn her. Går inn her, spiser en av dem. Opp her. Ser seg rundt, ingenting. Da hopper vi, sjekker her. Ingenting, da går vi ned her. Ned sånn. Oi, der var det en chest. Gullboks trenger ikke, men vi kan bruke XP-en. Boom. Han. Går vi videre rundt. Der er en chest. TNT, ikke noe bedre. Mat. Da kommer jeg ikke ut. Da kan vi gå opp og sjekke. Bare den, der er en chest. Trenger, det var bare møkk. Bare laddel. Gå bak her, vi. Der er en chest. Piler, sko. Nei, trenger ikke. Vi kan spise en gulerot. Der var det en chest. Så er det nesten ikke. Mer XP. Dropp. Sånn. Har jeg hjelm? Ja, det har jeg. Her er det ingenting. Der er 10-2 chest. No freaking way, jeg har to dia. Jeg har ikke sticks. Jeg har ikke sticks. Steinside i hvert fall da. Jeg har ikke sticks. Jeg trenger sticks. Hvis noen ser sticks, så scream i chatten. Du norske, det er ment egne kisten i midten. Ok. Er det det, eller? Er det her som det greiene er? Det er chest her, men det er ikke her jeg skal. Jeg skal over på andre siden av brua. Så vi går bare opp her. Det her går jo. Det her gikk jo. Det gikk veldig bra. Nå kan jeg sjekke hvor jeg skal den da. Kommer til den greia. Det er ikke der. Ikke der. Er det nede på der?
Kanskje. Skal vi se, vi løper bort her, bort der, bort der, bort der. Går opp, ja. Her, her, her. Sticks. Nei, potet. Der, her. Jeg tror det var den her. Stick. Nei, piler. Sticks. Sticks, sticks, sticks. Det var dumt. Æsj. Må jeg ta bort alt. Sånn. Ok, nå skal jeg til midten. Nå skal jeg til midten. Nå løper vi bare bort her, opp her igjen. Jeg må finne midten her. Jeg vet ikke hvor midten er på den mappen her, sånn egentlig. Jeg kan ikke være så langt ifra det nå. Jo, det er jeg. Jeg er bort på der. Jeg løper bort der. Jeg må jo gå opp der på et eller annet vis. Opp her. 8 tributes remaining. Vi skal opp her, opp her, opp, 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 opp. Gå litt kjappere da. Her er midten. Der, ikke der, ikke der, ikke der. Oi! Satan! Den ville jeg ikke ha noe. Det måtte det, vet du. Det måtte være en trap. Er det faen meg mulig?